Hei og velkommen! I denne filmen skal du lære hvordan vi bøyer verb i presens perfektum og når vi bruker presens perfektum. Hvordan bøyer vi verb i presens perfektum? Alle verb i presens perfektum har verbet har i presens pluss hovedverbet bøyd. Ulike typer verb bøyes ulikt i presens perfektum. ET-verb, TE-verb, DE og DDE-verb og uregelrette verb bøyes forskjellig. Nå skal vi se på eksempler på hvordan ulike typer verb bøyes i presens perfektum. ET-verb blir slik. Å snakke, snakker, snakket, har snakket. Å danse, danser, danset, har danset. ET-endelsen i preteritum er altså med i presens perfektum. TE-verb blir slik. Å spise, spiser, spiste, har spist. Å lese, leser, leste, har lest. Disse verbene slutter på T i presens perfektum. DE og DDE-verb blir slik. Å leve, lever, levde, har levd. Å bo, bor, bodde, har bodd. Disse verbene slutter på D i presens perfektum. Uregelrette verb blir slik. Å fortelle, forteller, fortalte, har fortalt. Å gjøre, gjør, gjorde, har gjort. Å være, er, var, har vært. Å be, ber, ba, har bedt. Disse verbene endrer ofte vokal når de bøyes. De slutter vanligvis på T i presens perfektum. Når bruker vi presens perfektum? Vi bruker presens perfektum om fortid når handlingen påvirker nåtid. Tid for handling er ukjent eller uviktig, og når handlingen ikke er avsluttet. Dette skal jeg forklare nærmere. I verbfilm 4 snakker vi om hvordan verb blir bøyd i tid, nåtid, framtid og fortid. Preteritum fokuserer på handlingen i fortid. Presens perfektum er også noe som har skjedd i fortid, men vi fokuserer mer på nåtid. Hvordan påvirker handlinger fra fortida nåtid? Vi skal se på noen eksempler i presens perfektum, hvordan en handling i fortid påvirker nåtid. Jeg har spist middag. Det betyr, jeg er ikke sulten nå. Han har fått lønn. Det betyr, han har penger nå. De har dratt. Det betyr, de er ikke hjemme. I alle disse eksemplene er fokuset på hvordan handlingen i fortida påvirker nåtida. Vi bruker også presens perfektum om fortid når tidspunktet er ukjent eller uviktig. Hun har vært på ferie. De har kjørt til Hamar. Vi bruker også presens perfektum om en handling som ikke er avsluttet. Vi har bodd i Norge i 2 år, og bor her fortsatt. Jeg har studert norsk lenge, og studerer fortsatt. Vi oppsummerer. Vi bruker presens perfektum om fortid når handlingen påvirker nåtid, og når handlingen ikke er avsluttet, og når tid for handling er ukjent eller uviktig. Ulike typer verb får ulike endelser i presens perfektum. Husker du når du skal bruke presens perfektum? Husker du hvordan vi bøyer verb i presens perfektum? Hvis ikke, se filmen en gang til. Takk for at du så på!